Ben dik, hvorfor sa du det? Jeg kommer til å bli demonetized. Come on, motherfuckers, come on. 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 Release the brainstorm to make the motherfucking brain warm. Hallo mine fantastiske seere, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så har vi med oss Boyga Bendik. Hallo. Big boy som gikk i klassen før, men som betrayet oss og flyttet til... Ås. Ås. Ja. Jeg vil si takk til min stolte sponsor Ritt, som ikke er min sponsor. Ritt kjeks, beste kjeksen ever. Ja. Kan jeg få en kjeks? Ja, jeg har faktisk tre igjen. Wow. Wow. Ja, vil du ha en? Ja. Ja. Wow. Det ble til en gummibjørn, jo. Ja. Synes han her, liksom. Nei, ok. Da får han bli her. Ja. Ja. Så, ja, hvordan går det på oss? Det går, ja, det går ganske bra, jeg vil si det. Møtt noen nye folk, noen nye venner. Ja, Patrik, ja. Vet du ikke Parik? Ja, det er inside joke med Jonathan. Jeg har møtt masse folk. Fått deg bay? Nei. Hvorfor er jeg ikke overrasket? Get flipped. Nei, men det går egentlig helt fint. Jo. Ja. Ja. Er det mer skolearbeid der du er nå? Nei, det er egentlig dritchill. Vi må lese sånn tre bøker i norsk, og skrive en, og lage en 10-minutters presentasjon om det da, men ellers er det liksom ikke noe. Vi har måttet lese én bok i tre uker. Vi må ha en særoppgave. Aha. Ja. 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 Har du noe mer å spørre om? Liker du deg bedre der på Ås enn du gjør her oppe på? Ja, jeg likte meg veldig godt på Svalbard, altså. Men nå har jeg fått katt, da. Ja, katt er chill. Ja. Katt er det beste. Ja, det gjør det. Ja, hva gjør du om dagen, da? Tja, jeg var på kino i går. Ja, hva slags film så du? Venom. Oh. Hørte at den er ganske dårlig. Ja, det er egentlig nice. Ja. Men det er meg, da. Jeg er ikke akkurat filmreviewer. Nei. Jeg ser at du har fått deg Mitchell. Ja. Det har jeg. Kanskje ta og bare... Oi. Sånn. Ja. Lego. Mitchell squad. Ja, ja. Du må gå med det hver eneste dag, liksom. Nei, takk. Ja, det er dritnice, da. Wow. Hvor langt bak har du headsetet ditt, Jesus? Hæ? Der? Nei. Vet du bare, jeg som har lang panne, eller what the fuck? Hæ, nei, men jeg synes jeg digger lenger bak, så blir jeg... Ja. Men... Husk når jeg hadde sånn sånn... lengre hår enn det jeg... ja, det hadde jeg for så vidt også. Husk når jeg hadde sånn hår ned til sånn hit. Da var det pain in the ass å ha på headset. At det kom alltid sånn ned på øya og inn i brillene, og det var jo... Så jeg endte opp med å bare gjøre sånn her hver eneste gang, og bare gjøre sånn, og så... Så ut som en ordentlig pleb mens jeg spilte. Ja. Det er noe greit, ja da. Ja. Ja, likevel. Det var bare en sånn morsom historie å fortelle. Ja.
Ja, hva skal det her være? Er det et intervju, er det en podcast, hva er det vi liksom gjør? Nei, det er vel et intervju, tror jeg. Ja. Jeg føler det er litt mer en podcast, for vi har mer en samtale enn at jeg bare stiller deg spørsmål. Ja, det er liksom mer podcast. Ja, det er sånn podcast-intervju ja, halvveis, bare... Podcast er mer, litt mer sånn live, da. Jo da. Det er sånn uncut. Ja, så hvis ingen har fått med dere hva dette er til nå, så er det en podcast-intervju. Halvveis greie. Mellom meg og Jonathan, mm-hmm. Så vi driver egentlig og bare snakker piss en god stund. Vi spilte litt Overwatch, men så bare spurte jeg. Det blir kjent. Så tok jeg på noen screenshare-greier, og så skrudde jeg på kamera med uheld, og han skrudde på samme, og jeg bare skal record, og han bare, yeah, let it go. Ja, det er jo egentlig helt greit. Mm-hmm. Ja. Satt ikke du i klubbstyret i et år eller noe sånt? Jo. Ja. Det tror jeg. Er lederen nå? Ja. Ja, har dere hatt land? Nei, det skal vi begynne å snakke om på møte etter det møte som kommer. Så jeg gjetter at dere fortsatt har Marius, da? Ja da. Ja, bare utsetter hele tiden. Nei, det var planlagt at det skulle være... Sent? Ja. Forrige gang så snakket vi om Halloween-festen, så den skal være nå oppkommende fredag. Ja. Så da blir torsdagen som kommer nå, det blir bare sånn... Å henge opp dekorasjoner og lage mat og sånt. Ja, men det er ikke dårlig det da. Ja. Og så møte etter der igjen, så snakker vi om LAN og sånt. Ja. Gleder du deg? Ja, selvsagt. Det blir ganske denk og... Er det Diva og Tracer du har oppe i hjørnet der i de boksene her? Jeg kan hente. Jeg har ganske mange. Har jeg noe da? Nei. Jo, jeg har noen pulten. Oi, wow. Det er Reinhardt, Diva og Zarya. Ja, vi har Zarya. Ja, jeg sa det rett før du tok på headsetet, så jeg bare, vi er Zarya, Reinhardt. Ja. Så de var Rodog. Oh, jeg er Rodog også, ja. Oh! Jeg er så pro. Ja, jeg har... New York Excelsior merch, ikke egentlig, men det ser sånn ut. Ja, fuck, jeg har Sombra. Jeg har ikke åpnet noen av de, jeg vet ikke hvorfor. Og så... Har jeg Zenyatta og Tracer, ja. Ja, den Traceren har Vegard også. Mm, og så har jeg Grumpy Cat. Ja. Jeg har en scooter. Ja, det er faktisk jeg også. Det er jo sånn drittmange sånn Pokémon. Ja, jeg har også scooter. Wow. Kjører scooter, eller? Ja. Du kan ikke kjøre scooter engang. Da kan ikke du heller, da. Er det ikke 15? Men du må ha trafikalt for å kunne øvelseskjøre. Jo da, men... Jeg kan, hvis jeg hadde hatt det. Jeg kan snart. Aha. Du har ikke bursdag for sånn... Til 2,5 uke. Nei, jeg tror det er med 3, kanskje. Nei, det er 2,5. Så det er liksom en halv uke til onsdag, og så er det 10 dager etter onsdagen. Eller 11. Har du 10. eller 11? 15. Akkurat. Da er det nok. Da er det 3 uker minus 2 dager. Ja. Ja. Ikke så god i matte, eller tall og sånt. Nei. Fikk en god 4 på algebra-prøven. Ja, det er bra det da. For å si det sånn, de her nede suger enda mer i matte enn dere. Oi. Oi. Ja, men sånn, du vet, Knut han pushet oss masse med Excel og GeoGebra i 9, ikke sant? Mhm. De har ikke startet med det. De startet først med det nå.
Uff, uff. Ja. Ja. Jeg har noen ligninger nå. Har noen oppgaver som jeg må gjøre til mandagen. Ja, men det trenger du ikke å ta nå. Nei. Tror du jeg skal gå og Men hente matteboka mi og begynne med den nå? Ja. Forresten. Sånn, ta og vips litt penger. Ja, min er speilvendt, det er ikke din. Hvorfor min speilvendt og ikke din? Hva faen? Ha, nei, for meg er ikke det speilvendt. Ja, det var Discord som er litt skvanka. Ok, Ja, vips til... 2133. Ja, 2133. Ja. Vips til 2133. Mindre alene Ja. sammen. Ja. Ja, men nå har vi snakket sånn egentlig dritlite om meg, men da kan du snakke litt mer om Svalbard. Siden Ja, jeg har vært. hva vil du vite? Åh, what the fuck? Vent litt. Hva nå? Oh, nei, jeg bare fikk en snap. Det er fest. Tror jeg. Oh, det er fest. Bursdagsfest, tror Ja. jeg. Ja. Har dere sånn fest? Sånn, ikke bursdagsfest, men sånn fest. Det er Har lenge dere her siden, oppe? liksom. Sånn bare en lørdag der noen bare Yo. Kom. Ja. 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 Jeg vet ikke om det ikke er oppe, men jeg blir i hvert fall ikke invitert, da. Nei, jeg tror egentlig det bare er klubben, liksom, der Ja. oppe. Det er mange som kommer på klubben, da. Ja. Jeg gikk ikke på klubben i går, jeg var litt dårlig. Ja, det er fy skam, altså. Men ok, hva er det som skjer på Svalbard akkurat nå i klassen, liksom? Har det kommet noen nye folk opp? Nei. Og hvem er det som flyttet i fjor? Det var jeg, Aksel, Ina og Ylve. Ja. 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 Nei, men hva er det som skjer med klassen, da? Det er egentlig ikke noe som skjer. Ja. Det er egentlig samme klassen. Og Har det vært noe sånn drama? jeg så på sånn storyen til Marina at det var litt sånn drama mellom jentene. Men Ja, jeg det så vet jeg også. Ja, jeg vet Det ikke. så jeg Jeg også. vet ikke noe om det. Vi snakker i munnen på hverandre, men det var derfor jeg spurte, siden jeg så det, ikke sant? Ah. Men sånn. Ja, jeg kan ingenting om jentedrama. Nei, har Eneste noen jent... kun vet om det siden 5. klasse? Nei. Har noen vite om det på... Technical difficulties, var det ikke det? Ja, jeg prøvde å skifte på størrelsen på det, og så... Eller på Ja. hva jeg filma på, og så stoppa det opp, og så... Ja. Nei, men hva er det noe mer spennende som skjer, da? På Svalbard? Nei. Altså, det er bluesen, da, men... Ja. Det er ikke så spennende. De som var her, de var faktisk dritgode, da. De som var på skolen. Ah, Det ja, det var er skolen. faktisk bra blues. Faktisk bra. Så de er de første brae som har vært der. Eller ikke første brae, da, men de andre har vært flink. Men Ja. det er de første som har vært sånn... Oi. Oi. Ja, det er de første som har vært sånn til mer sånn ungdom. Type blues, ikke sånn sakte bom bom blues. Ja. Ja, men det er bra, da. Ja, Opp ned. så du skal få en ny PC snart. Ja, jeg skal kjøpe PC of the year, faktisk. Når? Black Friday. Når er Black Friday? Er det Det er sånn første fredagen før første adve, første sis, søndag? siste fredag i november, tror jeg det. Eller nest siste fredag i november. Når er første søndag i Det er advent? sånn fjæ... Jeg kan Ok, jeg teller, ok. Søndag 1, 2, 3, 4. Da er det fredag den 30., tror jeg. Den Ja. 30. november.
Jeg kan bare søke Black Friday 2012. Friday. Det er 23. 23. Ja. 23, 23, ja. Den koster $3,000 med moms. Det er ikke så mye da. Det er sånn 19,000 uten moms. Tre. Uten moms så blir det 19,000, så det er 25,000 med moms. $3,000? Åja, jeg trodde sånn 300, ja, ok. $300, jeg skal kjøpe verdens beste PC for 400 kroner. Men kjøper du på komplett da? Eller bestiller du den på et eller annet sted? Sånn, nå har jeg funnet den på Amazon. Men ja, jeg skal lete etter den på komplett. Sånn, jeg fant den i går sammen med Vegard. Du kan prøve å bygge den da. Det gidder jeg ikke, æsj. Det er dritgøy da. Men jeg har aldri gjort det før, og jeg kommer bare til å ødelegge noe. Jeg har aldri gjort det før jeg heller, men jeg tok sammen en gammel PC og satte sammen en på halvtime. De hendene her er ikke ment til å gjøre finike greier. De rister litt. Her, hvis jeg prøver å gjøre noe, så bare begynner de å riste. Jeg skal ikke bli noe kirurg, for å si det sånn. Ja, ok. Det hadde vært folk uten hjerter som går rundt. Eller, det hadde vel ikke gått rundt da, men du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner. Jeg hadde Elias på besøk for noen dager siden. Ja. Eller for noen uker siden, faktisk. Og vi hadde en kjempegod idé til en video. Ja. Og det at vi skulle gå gjennom alle Pokémon-kortene mine. Men, altså, vi filmet i sånn en halvtime, og vi kom oss gjennom de. Og jeg har, hele den skuffa her er fylt med Pokémon-kort, altså jeg kan liksom ta en neve med Pokémon-kort og bare ja. Så det skjedde. Veldig interessant, så jeg vet. Ja. Egentlig så har denne samtalen her vært jævlig kjedelig. Ja, jeg tror du noen kommer til å se hele, liksom. Nei. Nei. Eller, det kan hende at de gjør det bare fordi det er dank. Ja. Du må legge til i starten av videoen, hvis du legger til intro, ikke sant? Mhm. Så må du legge til en gang i videoen, så kommer det en sånn overraskelse, sånn at de må se hele videoen for å kunne få med overraskelsen. Kan du bare sitte sånn, og så kan jeg bare Bendik, hvorfor sa du det? Jeg kommer til å bli demonetized. Åh, oh, no. Ok, ja. Så her er vi. Dette var det som stedde på starten. Ja. Gratulerer. Hvilke videoer har du på lur til kanalen videre? Ja, jeg har jo den der food-reviewen da, som ja, skal komme ut i morgen. Og så kommer den ut i morgen? Ja, hvis jeg gidder. Kommer ut i ja, nærmeste fremtid. Så i morgen, det blir da 28. oktober, for de som, jeg vet ikke når denne kommer ut, så det kan hende at den kommer ut om en måned. Ja, for alt vi vet. Ja, men i alle fall i dag er det 27. oktober. Mm-hmm. Sånn. Ja, klokka er fem på halv midnatt, ja. Fem på halv midnatt. Ja, men ja. Ja. Ja, ja. Skal vi snart si oss ferdig? Vi burde egentlig ha sånn en halvtime, men hvor mye har vi nå? Jeg tror vi har sånn 20 minutter. Vi startet i alle fall hel. Ja, for jeg sjekket den forrige, og den var på 12 minutter, og den her er på 7 minutter nå, så ah, shit. Ja, vi mistet noen minutter imellom der, ja. Ja. Nei, men har du noen spillplaner de neste
Tine? Sånn spill? Nei. Og har Villum lagt ut ny video? Har Willum lagt ny video? Å ja, nei, det er bare TikTok-greiene. Han har lagd sånn compilation, eller? Nei, det er ikke så. Svalbard skolenus. Her var jeg. Det er Hva er Tobias det sin for kanal. noe? Men Tobias sin er kanal. det en kanal, eller er det sånn arbeidslivsfag, liksom? Det er en kanal. Ja, så han lager det på sin egen fritid. Han lagt inn ny video. Hæ? Samme skolenyss. Han skulle ha sånn en video i uka. Men så sa han, det er jo filler'n med ingenting som skjer, vi tar annenhver uke. Og snart så er det 3 uker siden han lasta opp forrige. Ja. Nei, men ja, creds til Diplomannen for 20, iallfall. Han er veldig flink. Litt creds til Rolf Arne Vlogs. Ja, bitte litt, ikke sant. Altså, Svalbard skolenews. Jeg håper virkelig at du får Tobias får flere videoer, altså. Og så ja. Hva er det du har i Jeg skal bare sjekke hva han har i bakgrunnen. Han har en samme greie i bakgrunnen. Og han er dyna hans, ok. Ja, men ikke sant, jeg tenkte han Wow, var sjekk hva du også har. Ja. Eller To Ritz-greier, dyna. Ja. Ja. det er egentlig jævlig behagelig. Wow. Oh, big arms. Oh. Vi hadde sånn der Oi. treningsdagbok, ikke sant? Der vi skulle Er det gymmen da, kanskje? Ja. Vi skulle Ja. trene 3 ganger i uka, og så skulle vi skrive ned hva vi gjorde og sånn. Willum, Oh. han skrev det ikke ned. Noen ingenting. Så Så han det var kom sånn liksom 16 som han ikke fikk skrevet ned, som det var sånn vi skulle gjøre. Så da får han 16 anmerkninger. Nei. Nei. Men Knut skremte han med det. Så ja, Ja, det. dere har Knutegym. Knut og Ane. Ja, det hadde vi i fjor også. Nå har vi Er begynt. Knut fortsatt Kontaktlærer, ja. Ja. Har dere en annen, eller er det bare Knut? Trond har kommet tilbake nå. Han har jo vært pappa Ja. en liten stund. Han har vært pappa, han er ikke pappa nå lenger, Nei, da. han bare han slutta. Ja. Jeg er ferdig med å være pappa for en liten stund. Ja. I gymmen så har jo jentene fått svømming nå. Tror at vi skal Ah, ha vi skal vi skal bare ha gym én Nei, svømming én gang. Hele året. Den skal vi ha. Jeg skal ha det. Jeg vet ikke når jeg skal ha det, egentlig. Ja. I neste uke, eller uka etter der, eller uka etter der etter der. Vi har sånn 2 uker med gym, 2 uker med svømming. Har vi startet med nå, tror jeg. Og vi hadde Ja. badminton. Og jeg gama det så jæsklig hardt at jeg fikk et Jeg fikk Bronse? Nei. Eller blemme? Jeg fikk en vannblemme. Jeg Ja. gama så jæsklig hardt. Jeg spilte mot Nå har vi bare joink, joink, joink. Den dro så vidt over nettet sånn 15 ganger. Så fikk jeg en vannblemme, og så slo jeg det tilbake, så poppa den. Jeg la ikke merke til at jeg hadde en vannblemme før den var poppa. Så kjapt gikk det. Jeg bare Oh. Og derfor tapte jeg det poenget. Jeg vant matchen, da, så. Ja, da er det greit. Jeg var faktisk en av de beste sånn badminton. Ah, ja. Som meg, Peder, Martin, Willum. Men hva trente du på treningsrommet eller noe? Her var nei. Jeg bare gikk turer. Det telles som trening. Ah ja. Gikk til skolen, da? Nei, det var minimum 30 minutter. Ok, så stå opp
30 minutter før skolen ekstra, da, og så bare gå liksom ned til Uniso og opp igjen, da. Jeg bare Ja. gikk sånn av og til. Sånn av og til så bare bestemte jeg meg. Jeg skal gå litt. Jeg skal egentlig bli sånn svett og sånn andpusten. Så jeg bare tok på meg ekstra mye klær og jogga av og til. Av og til. Ja, Har du også en sånn? det er riktig innstilling. Jeg vet ikke helt hvor min sånn der er. Nei. Tror den er Husker her. ikke hvem. Ah, skal vi se at den blir bare til. Ok. Ah. Dead. Å ja. Din sånn. Min henger sammen. Ja, men jeg Ja, altså alle er liksom hengt sammen med strikk, så det går ikke an å ta dem av hverandre. Okay. Det er som en Rubiks kube, og så bare joinker man den, så blir det en sånn. Okay. Jeg vet ikke helt hva det er, men det er sånn den blir. Ja, vi har snart sånn en halvtime. Vi har 25 minutter nå. Okay. Siste 5 minutter. Men Gi oss din beste Fortnite-dance. jeg danser ikke, så jeg er skada kne. Ja, du kan ta en sittende, da. Jeg kan ikke. Hvilken Fortnite-danser er det? Bare give us a default. Den kan jeg ikke. Ja, det er sånn et eller annet sånn og så er det sånn og sånn. Ja. Og så er det noe sånn og sånn. Jeg vet ikke. Flosse ordentlig. Ja. Fortnite-dansere har blitt et ordentlig Og godt så memes her oppe. creds til Eirik som klarer Orange Justice. Jeg er mye bedre nå i Orange Justice enn han. Ja, men jeg har ikke sett deg gjøre det. Ok. Hint, hint. Challenge accepted. Ja. Se hvor flink han er, altså. Ja. Han er pro. Veldig flink, altså. Nei, sånn han. Han hører ikke der, altså. Det var litt dårlig plass her, og Ja, det var ikke den selvfølgelig. beste Orange Justice. Nei, men det går fint. Ja. Jo, faktisk, jeg har en idé til en video. Ja, en En idé til video. compilation av alle TikTokene mine. Å ja, det er selvfølgelig. Hva er det du heter på TikTok? Hva er det jeg heter på TikTok? Jeg heter Big Jim. Big Jim, faktisk. Ja. Det tror jeg faktisk du sa. Ganske hot profilbilde. Ja. Ja, sjekk. Jeg har ikke rasnet ennå, da. Ja, men se på profilbildet. Det er ganske hot. Jeg ser bare halve på sånn, ja. Det er nice, altså. Fine bilder. Den TikToken jeg har med flest views, den er på 8000. Så er det 8000. 8000 views. Ja, der er han Patrick i klassen min. Han sier han er så stolt siden han har 2000 views på den ene. Jeg har en med 8000, jeg har to med 6000. Jeg la ut en i går, den har to, nesten 3000. Wow. Det Du eneste må jeg gjør, er å ligge. roaste folk, da. Ja. Og så default dansa jeg Ja. en gang. Ja. Hvor mange views er det? Den her, den har 57 views. Men Oh. den var lagd for å være en duett med Min. Willum. Han stikker en finger opp i ræva mi. Har duetten med views, liksom? Ja, jeg tror den har sånn 400. Willum la ut en TikTok. Ja, ok, jeg har begynt å recorde igjen, sånn. Du vet det. Oh, ja, ok. Ja, Ja. Bendik dro akkurat. Nei, jeg er tilbake. Ja. Hva var det Når var det du stoppa? Jeg
Rett etter jeg visste TikTok'en, jeg mistet telefonen på keyboardet. Nei, men da så. Hva var det du het igjen? Big Jim. Men hvis du søker på... jeg kan stave det du skal søke på. Ok. Så finner du meg med en gang. Ja. Si fra når. Ja. Ja. B. B. I. I. Gå. Nei. G. G. To G'er? Ja. I. Mhm. E. Mhm. J. I. M. Ja. B-O. Ja. Biggie Jimbo. Åh, det er fant jeg deg. Mhm. Oversitter man login, ja. Fuck. Du. Ja, men det. Sjekk ut Luigi. Wow, det er Mario Kart, jo. Mhm. Fikk den da var sånn 5. Ja. Sick. Skal jeg si at jeg har bursdag i sånn 2019? Jeg tror ikke du kan lage profilen da. Jeg prøver da. Ja, gjør det. Det fungerer. Nei. Fuck. Det fungerer ikke. Og jeg kan se de da. Wow. Er du overrasket av mine fantastiske acting skills? Hvilke er de beste? Hvis du tar og ser, så er det en der jeg... Som har sånn 8 likes. Det er ganske langt nede. Den er ganske bra. Ja, hvor det bare er fjeset ditt. Ja. Den er ganske nice. Må på lyd for at den gir mening da. Det er Vilma sin favoritt. Og så er det en som har... Hvilken har 8000 views? Det er den med hodet i rosa, som jeg ser helt stoinka ut på. 231? 32, men ja. Altså, den første som jeg lagde, den fikk 6200, og det bare er som slipper iPaden din på gulvet. Hvordan er det? Du gjør ingenting. Jeg bare slipper iPaden min på gulvet til beatdroppet. Views. Åh, jeg glemte et Pokémon-kort. To, faktisk. Shit. Åh, nei. Jeg glemte sånn 4. Ja. 5. Nå har broren min lagt seg, så jeg må egentlig avslutte, siden jeg tydeligvis så snakker jeg så høyt. Ok, da er det bare å snakke skikkelig lavt, ikke sant? Ja. Hvor lenge har vi recordet nå? Den forrige, det var på 12, og så var det 16, så... vi har litt over en halvtime. Ok. Ja. Tja, tror du at jeg kommer til å starte i flere videoer? Hæ? Tror du jeg kommer til å få være med flere ganger? Jo da. Det er bare å spørre. Ja, det er bare bra. Da tar vi sånn avslutning at vi tar handa på... Ja, og så håper vi... Vent, og så håper jeg at du får ny PC snart, så vi kan spille litt sammen. Ja. Da må jeg bare ta outro. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Husk å droppe en like på denne videoen. Kommenter på denne videoen. Like på alle videoene mine. Kommenter på alle videoene mine. Abonner på alle videoene mine. Vis alle videoene mine til bestemora di. Hun fortjener det. Ja, det gjør hun. Og så bare si meg hva kanalen hennes er. Så subber jeg på hun. Sub for sub, vet du. Dab. Men det er bare på bestemødre. Så, ja, vi ses i neste video. Shalabais. Og så tar vi en high five. Ja.